Olav! Jeg har noe å fortelle deg! Jeg har noe å fortelle deg! Jeg har noe å fortelle deg! Hæ? Nå skal jeg gitt 100 000 for en walkie-talkie! Hæ? Jeg sa hæ? Nei, nå skal jeg gitt 1 million for en... Walkie-talkie. QXL.no. Her er det penger å hente.